Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Dette den andre videoen om David Lade. Jeg har fått sett på en av videoene hans. Og det helt tydelig at han opptatt av trening og det også holde seg i god form. Altså, det faktisk en fyr jeg burde se opp til. For det viktig å trene og holde seg i god form. På grunn av helsa. Jeg så den videoen som jeg mener husker heter Jerry Wheels. Jeg kan gå inn på YouTube og gå inn på David Lade. Larry Wheels. Ja, Larry Wheels. Den varer 4 minutter og 18 sekunder. En veldig bra video. Han veldig flink til å, i hvert fall, altså, han veldig flink til å lage. Ja, altså, nå har han lagt flere videoer, men jeg har ikke sett alle sammen. Jeg har kun sett én. Og den jeg har sett da, er veldig bra laget, synes jeg. Og jeg forestiller meg det at det er jo sånn man får dame, at man er veltrent, at man er opptatt av, at man er opptatt av trening og er veltrent. Fordi at, ja, altså damer, sannsynligvis så liker damer menn som er som ser godt ut, ja. Så ja, David Lade er absolutt en jeg burde se opp til. Altså, ikke som jeg nødvendigvis behøver å idolisere. Altså, det er ikke en jeg behøver å ha som idol. Men at jeg burde i hvert fall ha han i altså, se opp til, ja, det er jo, altså, i hvert fall ha han i tankene. Eller i bakhuet. Fordi at han er tydelig, det er tydelig at han er opptatt av å trene. Og holde seg i form. Og det er bra det, på grunn av helsa. Og da, også fordi at man ser, da ser man jo godt ut. Men det er viktig å ikke overdrive. Hvis man, en ting er at man har lyst til å se godt ut, og det å ta vare på helsa, men det er det å ikke overdrive det. At man ikke tar det til et steg, hvor det blir for mye. Først så trodde jeg det at det var før jeg hadde sett en video av David Lade. Jeg trodde han var opptatt av å vise kroppen sin. Men jeg føler egentlig mer det at han er opptatt av trening og det også. Det er også det
det også ta vare på helsa, eller ja, hva er det jeg har sagt tidligere I denne videoen? Ja, I hvert fall det da, ja. Det jo, når man skal si det igjen, det jo komme på nøyaktig hva man har sagt tidligere. Det å komme på akkurat hva det jeg sa tidligere, eller hva det jeg har sagt tidligere I videoen. Når man skal si det igjen. Nei, I hvert fall det jeg har sagt tidligere I videoen, det er jo I hvert fall det som jeg får inntrykk av etter å ha sett en video av David Lade, så det jeg har fått inntrykk av han. Altså, ikke det at det virker som han at han ikke vil vise kroppen sin, men det er ikke det som er greia hans, da. Det er ikke det som målet hans. Det det at han liker å trene og ta vare på helsa si, og da vil han vise det, da. Det det jeg får inntrykk av han, etter å ha sett en video av han. Men jeg skal lage, om jeg også skal lage del 3, og at jeg kommer til å se enda en video av han, før det får jeg se på. Du og dere finner ut av det. Ja. Takk til deg og dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.